got to the marsh at a quarter to three. 8 other rigs and we're in the lead. Been scouting that hole for about 2 weeks. I know right where I'm going, time to make them bleed. Gonna wait till they drop from the heavens just right. Me and my buddies and my dog at my side. I love living life with my eyes to the sky. With my eyes to the sky. That mossy old duck blind blends right in. By the time they see it, it's a sin. Shoot where they're going, not where they've been. I got 12 ducks with that green paint job. 6 more circling right on time. I love living life with my eyes to the sky. When the day is done, we'll wait for the sun. And when it comes, we'll load our guns and live our lives with our eyes to the sky. With my eyes. Shells in the gun, flip off the safety, let's have some fun. Send the dog man, watch her run. As steam are rolling from the top of the blind, fresh duck cut up, taste just right. I love living life with my eyes to the sky. Yep. Nei, det var kull. Kom, det er kjapt. Kom kjapt. Jeg gikk av en ny stand. Du står. Yep.
Hæ? Rett opp? Mot meg? Hvor står jeg? Hvor står jeg? Ja, ja. Kom igjen! Ja, kom igjen! Fikk du den? Ja! Ja da! Var liten det? Ja, så flink er jeg! Det var den jo så var der nå, vet du. Ja da! Den traff vi sammen. Kjempe! Flink er ikke jeg, ja! Ja, kom igjen! Der er en! Der er en! Tar du den? Ja. Har du den? Ja. Ja da! Den er min! Du har tatt hele vingen på den. Det var bra vi gikk etter. Bra, ja! Kjempebra, ja! Bra, ja! Grattis. Takk. Ja, drep den du. Jæven han, det var bra vi fant hatt den da. Bare tatt vingen. Ja. Bra ja! Flink ikke, ja, ja! Jeg har opplevd et stort jerpekull. Det ble en kylling. Fornøyd. Fyr her. Jeg har glemt noe fine. Jeg har glemt noe fine her falla. Ja. Ja, ja, kom an! Kom an. Kom an. Kom an. Ja. Ja. Come on.
Apport! Ah, ja, her! Kom her! Kom her! Rød... Rødne kylling. Ah, ja, her! Her! Ja. Ja da! Herlig! Herlig, ja! Så flink! Så flink, ja! Hæ? Må du ta den, ja? Hæ? Må du ta den? Ja, kom an! Så flink, ja! Hæ? Hæ? Ta den, da! Ja! Oi, ja, så flink! Se her! Ja, mora, eller? Ja. Ja, det er jo. Nei, kyllingen her også. Nei, mora. Ja, mora. Hæ? Så flink! Så flink, ja! Gratulerer! Jo, gratulerer selv. Jævlig bra. Nå skjøter vi godt. Ja, kjør på! Kjem ut på myra nå, ligger han sikkert. Kjem ut på myra, så ligger han sikkert. Kristoffer, kom deg ned dit. Ja. Ja, kom igjen, Aja. Ja, kom igjen. Kjør på. Ja, kom igjen, Aja.
Kjør på! Kom, kjør på! Kjør på! Kom igjen! Ja, kom igjen! Lenger ut, Kristoffer! Ja, kom igjen! Jeg traff vi begge! Den fikk det! Den fikk dobbelt dose! Have some fun, send the dog man watch her run.